Ja, jeg ser nå på de der byggene der borte, det er en leilighetskompleks, og jeg tror det blir sånn en kurs- og konferansesenter der borte. De kjører sånn kurs etter konkurs. Ja, så det må jo være Rett Vest. Ja, firma heter Rett Vest. Ja, det er jo Vestvent, så. Men der borte så bor jo alle slags type folk. Det gjør jeg, ja. Jeg er klar over det. Du må tro at det ikke er noe jeg ikke går glipp av. Nei, det kan hete går glipp av. Det er ikke noe jeg går glipp av. Har du fortalt om det til verden nå, eller? Jeg har ikke skrevet på Facebook enda det der, men du kan jo love deg at jeg skal skrive hvis det er noe. Hva du kan fortelle? Er det noe spennende der borte? Ja, så jeg vet jo da at det er jo såpass at ingen som har sett han der huseieren som er der borte. Alle har hørt om han, men ingen har sett det. Det er noe som er Jesus. Ja, men Jesus sender vel ikke faktura og regninger til folk? Nei, ja, du sier noe der, men det kan jo... Ja, hvem faen som sender regninger, det må jo Gud ha vett det. Ja, du får det sagt Gud han vett det, ja. Ja, men hva er det som skjer der borte? Det er en del sånne entreprenører som har holdt på der borte. Det har gått rundt Rett Vest med de fleste av dem. Ja, så det begynte jo med Benningsen også, og så sluttet det med Elbygg, og der står stå i dag. Jeg vet ikke hvem det er som er der. Det står noen maskiner og noen greier der borte. Det er skit med maskiner. Det står noen campingstoler der oppe, så det bor noen folk der. Ja, og de har jo god utsikt utover vagn. Det er jo akkurat som bak i brygge, vet du. De ser jo alt som skjer. Det er helt forferdelig at noen skal få bo så fint i sånn. Hva det heter med strandlinjer? Skal det være 200 meter fra strandlinjer, så bor de midt i havgapet der. Det er helt forskjellig om på Facebook, altså. Jeg går ikke an at noen skal bo sånn og bare ta seg til rette på det viset. Ja, du kan sette og flekke tenner og flyre, Larsen, men det mener seriøst. Det går ikke an å ha det på det der viset. Ser du det der? Gud, du må ikke ta sånn av! Det var jo kjempebra folk som bor der! Har du hørt om reglene med strandlinje og hvor langt det skal være? Har du hørt de reglene? Hvor langt det? Ja, jeg har kjørt med det, faen på at du har hørt! Fortell! Ja, jeg skal fortelle deg. Jeg skal skrive det på Facebook, for du kommer der tøve det som du bruker for å vase meg. Du kommer oss ut over hele landet. Ja, så hvis jeg skulle finne noe positivt her, så må jeg jo si seg på sånn. Hvis du har tenkt å ta etterutdannelse på dette her, så blir jo det dagens... dagens, jeg har tatt litt ned på papiret, på agurken. For det er altså, han er litt sånn der, men jeg synes han er fremdeles god i den agurken her, altså. Å, du agurskan! Det er flyttet fra bygda, vet du, kommer totalt ut. Kan ikke alle bo her i bygda, men jeg agurskan, kommer du!